En folkekjær konge får den siste honnør og det siste farvel fra sitt folk på ferden gjennom hovedstaden, gjennom landets hjerte. I 52 år, og så for siste gang. Hvor ofte ventet vi ham ikke her, med jublende stemmer, med jubel i sinn. Kransen fra kongens nærmeste og admiralsabelen følger båren som er svøpt i det flammende røde kongebanner. Kong Olav og kronprins Harald nærmest båren. Kongen av Sverige, kongen av Danmark, kongen av Hellas, kongen av Belgia, den finske og den islandske president deretter. Fyrstlige og sivile utsendinger fra over 40 forskjellige nasjoner, mens kong Håkon minnes ved landesorg under alle himmelstrø. Fra Melbourne til London, fra Stockholm til New York, lyder bønner og klokkeslag for monarken som er ikke mer. Fra Karl Johans gate svinger prosesjonen inn mot Stortorget. Foran kirkeportalen står æreskompaniet med kontingenter fra alle de fire våpengrener. Bårevognen stanser opp, og de 10 tidligere adjutanter hos kong Håkon bærer båren fram til katafalken inne i kirkens kor. Før den kirkelige handling varsler 3 klokkeslag 1 minutt stillhet over hele landet. I domkirken taler Oslo-biskop Johannes Memo. Og så står Norge stille til avsked og takk. Som lydbølgene nå hører avskedens høytid ut til hver krok av landet. Slik bærer vindpust og solstreif takken tilbake fra hav og strand, fra dal og by, fra skog og vidde, fra barna han gledet, fra de unge han ildnet, fra hjemmene han styrket, fra de gamle han aldri glemte. Hele Norge er bønn og ber for siste gang. Gud, sing vår konge god. Amen. Med kong Olav alene fremst i prosesjonen bak båren, toger følge atter ut i den solgyldne høstdagen.
Sjåførene har tjent sin herre gjennom mange år. Nå skal de føre ham det siste stykket fram til Oslos gamle kongeborg på Akershus. De kongelige damer i bilkortesje bak prosesjonen. Gjennom kirkegata mot festningsporten, forbi rekker av ærbødige, sorgtyngete kvinner og menn. Inne på festningsområdet de utenlandske militære æresavdelinger fra Danmark, Sverige, Frankrike, Storbritannia og Amerikas forente stater. Britene hilser sin æresadmiral. Amerikanerne presenterer gevær. I alléen mellom de gamle asketrærne paraderer soldatforeninger, befalsorganisasjoner, kompani Linge, tidligere politiske fanger. Og samtlige norske regiments- og bataljonsfaner senkes for ham som var krigsmaktens øverste befalingsmann. Foran ligger 650-årige Akershus. I det kongelige gravkapell skal kongen hvile i marmorsarkofagen hos sin dronning. I Akershus slottskirke lyses den siste velsignelse for kong Håkon. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Av jord er du kommet. Til jord skal du blive. Av jorden skal du igjen oppstå. Lovet være Gud og vår Herres Jesu Kristi far, han som etter sin store miskunn har gjenfødt oss til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Langsomt, langsomt senkes kong Håkons båre.